Bård Øyvindsåker skriver til alle i produksjonen for null minutter siden. Ok, alle sammen. Nå det siste innspurt. Det blir sikkert et helvete for oss alle, men forhåpentligvis kommer vi helskinnet ut på andre siden, smilfjes. Håper dere klarer å kose dere litt innimellom. Vi har aldri hatt et så knirkefritt apparat som dere nå før. Det veldig gøy å oppleve. At vi nå skal gå live fra en fuckings operasal galskap og ingenting annet. Ingen andre hadde gjort dette, men det gjør vi. La oss vise dem hvorfor vi tør å ta oss såpass mye vann over hodet. Glad i dere alle, mann. Best wishes, Bård Øyvindsåker. Det var hyggelig. Kjente du en sånn liten sånn... Jeg følte jeg satt i pausen, Alex Ferguson. Så snakket jeg.